God morgen til. Vi skulle ha även Jesus i Gamla testamentet. Vi skulle først börja med bøn. Høyla god timmars ferie. Vi tackar deg for at du erst og du lønner dem som søker til. Tackar deg for hentan underfotla Jesus som kom i heimen og frelsa syndere. Hesen Jesus som menneskesåneren. Hesen Jesus som Emmanuel. God vi okkom. Har det gjør okkom nøye og visste om at hva som han har. Signa løtna framvis ut og inndyra navn. Amen. Jesus i Gamla testamentet. Vi så ikke omkring det navnet Jesus i Gamla testamentet, men navnet Jesus til mestjor frelsare, det nærmeste vi kom av navnet i Gamla testamentet, til Josva. Og Josva mestjor Jehova som frelser, eller frelsaren. Og Josva var frelsaren til Israel, førde det inn i loviga landet. Så Jesus, navnet Jesus, finner av det Gamla testamentet, og Bibel, så står det røyne å finne av Bibelene, det er ganske grinbors ord til at det er sånne motsetninger synlatet i Bibelene. Her var det det ikke. Jeg tar seg nøylig ved en unge mann, han tror ikke Bibelene til å ha sånne motsetninger. Så kom han inn i himsting, og det var veldig lagt å vise alt etter. Men Jesus i Gamla testamentet, hver skal man börja? I Gamla testamentet som er 93 bøker, og det filtar vi bådskapen om Jesus. Her var navnet ikke finst. Og vi kunne börja langt ute, eller börja helt ute for 6.000 år siden, hver det ble lovet at det hessen som Jesus skulle komme. Og da syndafallet, ormen kom inn i Edens ostager, og syndafallet vær, og ormeren har gjort sitt snilta arbeid, og finner til å falle i synd, og God kommer så inn av scenen, og så sier God dette profetiet for 6.000 år siden. Da leser jeg i 1. Mosebok, kapittel 3. Da sier God Herren vid ormen, at du gjør dette, så skal du være bannaver mittlen feie og mittlen ødel, dyrene av marskene. Av bodjetøynen skal du skruja, og dost skal du ete alle lustige tøyner. Så sier han, jeg setter futjenskap mittlen te og kvinnerne, mittlen tøyt avkom og hennar avkom. Han skal såre høtti av ter, men du skal høgga han i hælen. Hette så å si første profetiet om Jesus. Hette bokstavlig til, som også sier meg, hva dette for nekka? Hette tar vi lese ut i kjøkkenen Gamla testamentet, særlig profetiene, Isaias 3, mitt landa, Salm 22 og Salm 93, det som vi kallar, og nekver salmer, det som vi kallar for messianske salmaner, det om en som skulle komme. Og da han ble født Jesus, navn hans fra Jesus, leser til Mattias 8. Navn hans fra Jesus, Emmanuel, god vi okkom. Navn hans fra Jesus, til han skal frelse folk fra syndetår. Og da vi hittar etter imiskon i Gamla testament, så det nekk som av metalliga avhåverst, det nekk vi av det på øymatte fjalt, det er ikke åpenbæra, men ikke for vi kommer ut i Nødtestamentet og sutja hva hendte vi Jesus, og Jesus selv siterer profetier og profetier atter og atter, og sier at hatta ble sagt om meg. Og vi sutja det nå ganger rokst ikke opp, Jesus selv prætkar Gamla testamentet om seg selv han kom. Og til flere ting, fisk kan skal teka, han vil ofte omtala som angel herrans. Du vet det til, vi leser øyelig ofte om angel herrans kom. Angel herrans kom til Hagar, angel herrans kom til Abraham, angel herrans kom til foreldren til Samson, og vi leser utjøkken alle bøypene, altså angel herrans åpenberes. Og først det, og vi leser salmer, vi slår det opp, og salmer 34, her stender
at angel Herrans teker støv rundt teg som øttast han, sånn fortsett var, og friar teg ut. Angel Herrans i Salm 48. Angel Herrans teker støv rundt teg, og øttast han, og friar teg ut. Så angel Herrans veldig ofta omtala over som en frelsar, som skal frelse. Han frelste, så å si, Abraham, eller kom inn til frelsemyndina, da Abraham skulle offra sånn, og han tok kniven, og da stendte angel Herrans kom. Så angel Herrans bjarga i Abraham fra at drepa sånn. Men angel Herrans kom øysne som Jesus, kan man säga, og lampe, og tog plåse i stegen fyr. Angel Herrans som frelsare til Josva. Angel Herrans som frelsare til Samson, fria deg ut under tralldavnen der. Og så lesa av alla vener at angel Herrans. Men vi leser også om det antal, hette var det tøymelige, den mynden av tøymelige som hendte, mynd av tøy antallet ujokken som bundet, og det skal løsast. Og Herren vil løse det. Vi leser også til Zacharias. Vi må slå opp til Zacharias, profeten. Og til Zacharias, kapittel 3. Her leser vi om en Josva, en høvesprest, i vers 8, Zacharias 3:8. Nå let han med suttja Josva høvesprest, han som stod framfor angel Herrans. Angel Herrans og Josva stendte framfor angel Herrans. Josva var høvesprester. Men Josva var et menneske, tog menneske sint. Menneske en sintig skapning. Paulus sier at det i 30 år og til fullna av fakten Jesus Kristus kom heimen av frelsa sindarar. Og taimon i en størst. Han tar seg som ta til han vær størstor. Han sier i stor sindar. Så langt som vi og hva gjør, tryggvann og vanskjøvann, så vi for gode sindarar. Så kunne vi ikke standa for gode og jokken sjálv. Men nå stender høvesprestor rinn den hakste, kan man si, av følgjene, andalega. Høvespresteren. Han stender akaraver av Satan, og angel Herren stender her. Og atter heter frelsaren. Og så løs frelser Herren øysen i okken, Herren Jesus, at han stender vi akkurat litt daglige, og det kommer inn i 17 bibelplanen. Men så leser vi her, og i Zacharias 3:8, nå let han med suttja Josva høvesprest, han stod framfor angel Herrens, og Satan stod under høyre og li hans herre, å bære fram klæven med sånn. Men Herren, sier vi Satan, Herren refser til Satan. Herren refser til han som har utvalgt Jerusalem. Hesen ikke brantor, rikter ut elden. Så vi suttja atter og atter, det går flere andre dømer, om at angel Herrens, og nu vet jeg til at det imiskar avskående om angel Herrens, at han, hvor han? Han vil åknar omtala over, som lov Salmonon, sier det sommer, at han omtala som fløyertel, og åksider en til, men det er tydelig ut til den oppgaven, et leser tjenestene, hesten angelin gjør, Herrens Jesus tjeneste. Og jeg skriver nyer her, imis som angel Herrens gjør det. Angel Herrens, han kom til Elias, han kom til David. Angel Herrens drep 145.000 hermenn til Sankerib av Syrarnon. Det er så ikke Isaias, og angel Herrens, han kom også i Nytestamentet til Josef, da han atle skilja seg fra Maria, til hun var i bad, og han sier, du ikke skilja fra henne. Angel Herrens kom 8 tid, han til å være gift av henne, nå kan jeg få høymatne. Og vi sier angel Herrens av Betlehems mark, så vi sier øyla nekt til angel Herrens, og en av tjenest som har vi frelsa og frelsene kjære. Så her er en mynd av Jesus i Gamla testament. Og mitt av noen er mynd. Vi kan teka, og det er noen motsetninger av mynden i Gamla testament. Så da vi leser om leivan av Jota. Vi kan slå opp i 1. Mosebok 24.
Og her sier vi leivene av Juda. Og her stender og i vers 1. Mosebok 24, vers 8. Juda, ter skulle brøver tøyne prysa, han tøyn skal være halse fortjenda tøyna. Sine færre tøyn skulle bodja seg for ter. Ung leiva Juda. Fra rane du kommen opp her, sonemon. Han legger seg, han kviler seg som leiva, som hånleiva. For våga seg at eurekva. Så langt og i 1. Mosebok løser vi at han skulle komme og knuse høver til det som løser først. Da God sier vi armen. Han skal knuse høtja til. Og nå leser vi hentan at han leivan av Juda. Leivan av Juda. Det er avhåverst hvis det myntene han brukar. Han lyser dette fantastisk. Og Bibelen en fantastisk bok. Det en så poetisk bok, og hon så velskriva, og myntene så grupande og sterskar. Og omkring til bra mynter. Men til akkurat dette store, vi tog alle du skriva i årene. Det var litt opp på et støy som ikke bare noen fyrakanter bøkstaver. Men det er akkurat mynter av øynene. Øynene leivo. Og det så gjør vi i Gjørheimen, leiva. Og her kommer han, Josef, Juda, og hver var Jesus? Juda, hver var Juda? Juda var kongeakten og i Sorrykt. David var av at Juda. Og Juda akten, så gjør vi aktor, ut i evangelien, vi suttje aktor, aktordalene til Jesus, vi suttje aktor leivene ut i oppbæringst. Så her suttje vi at Jesus kommer av at Juda. Det suttje vi ut i Nytestament. Vi var først tog jeg for å bleie av til versen opp. Men han leivan av Juda, Jesus. Han han som kongren, så leivan kongren med dørene, så han kongren. Ikke bare menneskene, men han hin store, veldige kongren, leivan av Juda. Hvis han leivan av Juda, at han mynter det av, så synes jeg en fantastisk, til disse motsetningene i Gamla Testament. Det er disse fantastiske, vi synes han leivan av Juda, men folk sier ikke, men han øyste omtaler som badne, og leivan av Juda og badne, til så øyne motsetninger. Så han avmyndet av som frelseren, angel herrens. Han avmyndet av som i største skal knuse ormer høsens. Han avmyndet av som leivan av Juda. Han frelseren Jesus. Jesus, han skal frelse falset fra sinter. Han skulle frelse Josfa her, høyspresten, hos jo. Men nu kommer vi inn i en æra, så gjør han. Han øyst i avmyndaver som badne, som baby, som tar lytla badne. Og hvis vi slår oss nå opp i Isaias 6, så tar vi nå suttja Jesus i Gamla Testamentet, vi ødler så i noen livande mynton i Gamla Testamentet, for han i Gamla Testamentet. Så det ikke problem til okken i det foran. Jeg skiljer til myntene, til vi oppvakser vi jævlede, postene, vi oppvakser vi ødles her, og vi myntene så grøyer for oss, men det kanskje for ødle i heimen. Men nå tar vi lese i Isaias 6, vers 14. Her stender Isaias 6:14. Tui skal nu Herren sjálvur geva til kontekjen. Mott skal vera vi barn og son, og geva honom navnet Immanuel.
Så han avmyndaver som hinner veldige, og nu knapplet motsetningen, han avmyndaver som tar mest elendige baden. Han avmyndaver som tar som gite og pikkeløyde og ikke, og som til verre det, der halda vi pura ikke, og bare ikke enda alt. Det er ikke gang råkna som menneske. Men han var heta luttla. Og det har stått jeg hvis det at ta mynten av badnen noen, av Jesu tog vannvirda, ta mynten vil forsterska. Hvis vi teker og kapitlet fram, og kapittel 9. Og her stender i vers 6, tog badn født av. Og så sier han, og så han regiven, at økslansa skal harra veldig kvila, han øyder underfotler, så han nu hever han øysene til motsetninger. Han motsetninger av leivene og til elendige badnene. Men nu forskjeller vi motsetninger av badne og såneren. For å kunne skilja ta til skrift til jødene, så var såneren arving. Så var såneren han som fikk alt. Så han motsetninger av til badnene som krever av tog, og sånne som er kommet på plass og skal arve alt. Men vi først tenker badene, det er luttla, elendige, som ikke er verst. Og i seg selv, altså nå må ikke badene er ikke verst, det er ikke verst, men det er ikke, det klarer ikke i seg selv. Men sånne kan klare seg selv. Badene må ha hjelp alle togene. Han får langt inn i disse badene, eller vøyke myntene av leivene av Jota. Og det bare slå opp i Isaias 3, som vi kjenner vel. Her slutter vi Isaias 3, her vil han anmynda av øysene som en seier. Og seieren et øyelig av vakt dyr og naturst. Seieren klarer ikke å verjas. Det aller fleste råter klarer å renne seier av. Og gjør enda. Og seier kjøtt godt. Det alltid råkna øyst i offrungen, så var seier kjøttet nekka godt offer. Og seieren ta vøyka, og nå avmyndar Isaias, han har avmynda Jesus som badne, ta vøyka, og nå får han avmynda han som hitt vøyka lamp, og vi kan lese synder i disse kapitlene der. Han sier, hver tro du og vi hørte, og hver var armer herrens oppbærer. Han rann opp som vøyk planta. Han tykker også plantene. At det luttla baby, at det som gitt i målet, som vekser. Det klarer seg ikke seg selv. Han har luttla plantene, at det luttla svai begynner å vekse. Det klarer ikke seg selv. Og han opp for Asjon herrens, som rådskått ur turrare gjør. At det så derpå mynten av hesson frelsaren, hesson Jesus, som ikke navner av her. Vi så han, men han sa ikke så ut at vi kunne ha tokkat lansar. Vannvirder væran, folk vendte seg fra han. Altså, øyne for Guds nok der, her kan si, jeg vet ikke hva, du snakker om leiven av Jota, og nå snakker du om et lamp. Altså, hva mener du vi? Hvor snakker du om Jesus som leiven av Jota? Baby her, rådskått og torrar gjør, lampe som vil drip. Hva tar seg på den her? Og det veldig avverst. Så leser vi her. I vers 3. Vannvirder vær han, folk vendte seg fra honom, mævor, fotler av pynon og kunne i sjuk. Han vær som øyn, folk fjeller anledde fire. Vannvirder, vi råkna han for jantje. Det virker ganske for okkon som vån å kjenne etter og lese etter, at jeg better jo testamentet av Kolkata, og vi kjenner at det og vi vet at det Men de som ikke kjenner Bibelen, de som ikke hukser det som vi hukser, og som er røyne argumenterer, fire, og lærer at det heter. Men så sier han, men det var sjuker, okkara, og i han bær. Det var pyner okkara, og i han deg og ase. Og vi dilte han fra heimsakta, han slittene han og plavet han god. Hvor var han baby? Hvor var han at ha nøyføringren? Hvor var han at ha badne som var aufart, gite,
Måtjen skal være på at hvor være rådskott ur torrarjør, hvor være han så metal elendig, hvor er mynda gamla testament henda mannen, henda mævor fotlor, han var mævor. Hvor mævor var det? Människasonren Jesus. Men han var sartor for brottakare. Tog så han sålas ut. Tog så leivan av Judas sålas ut. Det är motsättningar. Men då han så väl motsättningar på Tog jag suttje, jag skiljer väl och gläder mig i motsättningar. Och det är det som ger mig det här argumentet. Ja, men han är leivan av Judas. Men hvor er han så lent i badnet til han tog sint på henne? Og så kommer han ned i vers 5, men han var sartor for brott okkara, såra for misjer okkara, straffe var lagt av han, så vi skulle ha fri. Han ser fram til krossen nå, 6-1 dager fram, og vi sa han hans er grad, vi vilt oss ødla løy som seier. Vi venter okkur kvar så vi er, men herren lær fatla han, skiltene og lagen ødla. Så vi skulle nu skilja gamla testamentet. Så er Jesus berokna av her som en mævor som vi suttja han av krossen. Isaiah sa han. Mævoren av krossen. Og det var veldig sant. Isaiah sier omkant å oppleve en krossfesting. Krossfesting kom vi gjør. Så han ser også et annet fyrsar. Og han røyner beskrivet vi tar en åren som han hev. Han brukte ikke året kross. Så det var stil da. Romerne bryr av det. Og hesen, som man ser her, mævor. Men nu mentra myntene og sier han lät falla och han skiltena i lag. Han var ytla viffare och han bärda stittlor. Lät inte upp munnen som lamp. Så nu tar han en ära mynd av en aktor som lampe. Leivan av Jota och lampe. Nu tar han mynd av lampen och han tar skilt okkara. Så nu får han aktor 3 Mosebok och tåsar om och huxar som han göte. Profeter, han kjente skiltoffre. Han kjente syndoffer. Og hesen mæveren, lampe, vannverdor, han sa åt til andre fyrsar, og vi sier ja, han sa krosse fyrsar. Han var totalt vannverdor, folk venstre fra han. Han tog syndmån, han var offre. Han var lampe som ble offre. Så her så nekva mynter i gamla testamentet av Jesus, men ikke navn. Og øyne for pjøsje navn. Til øyne for som kjenner på Bibelen og Lutsen, bare lese han fra Nye Testament. Hatta var han. Og slå opp i Salme 2. Og David, han ser øyne, dette cirka kjente av 4 krossen. Men tror jeg det var 4 til, 1000 år fram og noen til. Nå, Aron krossen, 1000 år Aron krossen. Da ser David øyne fyrsar krossen. Så det var til. Og i Salme 22, tenker bare hese på kapitlene om å si messiansko, Jesus. Jeg bruker året messiansko. Året messias bokstavlig, vi synes ikke det tverferne og nyttelementet. Navnet som messias, det griska då brukar så Kristus, Messias Kristus. Han likvid Kristus. Messias som alle jødene så fram ta hin salva i kjem. Nu kommer Lucia det så innan då jag det lukka säga till. Hin salva i Messias som skulle komma. Det var Jesus. Han skulle komma till tverfärna. Och alle som var salva i prästen var salva till en uppgave. Konkurren var salva till en uppgave. Och alle var salva till något särskilt. Och Jesus blev salva och hans Messias blev salva Jesus, han skulle komma. Och ta jag nu vill läsa i Salmen 22. Så läser vi om den här mannen attor av krossen. Det är bara en par verser. Ja? Och i vers 20, Salmen 22. Men är makkor och inte mävor. Människan till spott och vanvärda folk. Han kallar sig själv en makk. Och kvart är makkor. Också det är mynten leivan. Vi kommer nog nå att det går så det kvart han menar vi leivan. Lampe har vi sett Golgata, han var lampe kan man säga. Och nu han omtalar som makkor. Kvart är det makkor? Det är det som vi står bara och det ligger här och gör nu. Och det är bra rockdan som du var att göra det här.
Hvert av hjørnet her er fullt av synd. Og han makkuren. Og da så for Jøkdon, eller Salomon, veldig poetisk flott dette. Han for Jøkdon så dæport og så rævlig, det var en flott poetisk, og så rævlig dæport. Og han sier her, i vers 13, stersker tarvar standar rundan meg, hinner veldig og basans kringsetta meg, tar gapa med meg som brølande leiva. Jo, det kan leiva. Det er 2 leiver i Bibelen. Jesus, leivan av Juda, og Peter skriver i sånne brevet at Satan går som en brølande leiva. Så myndig kan brukes til imes, sjålant. Og en leiva av 4 bøyene, til også en leiva, sjålant. Ja. Men det er på ett skutt. Nå stender en leiva her og skal skrive en sånt. Og til Satan, av Golgata, som han stender her, og heldet til hadde vunnet syren. Men makkuren, hvert minne til akkurat da, makkuren, han makkur. Ta Ushas folk er synta i øyemørst. Så sier God til Moses, så han sendte God armar i middel falskje, og armene biter falskje. Og da falskje ble biter, så kom giften inn i blået av dem. Og hun ferer seg inn i blåen og giften, til enda slamma av seg, og det døg. Men så sier God, og God sendte seg straffen, armar i middel falskje. God sendte armar. Det er veldig sant at God sendte armar. Til armor, vanligt en armor, eller slanka. Stikk og bench. Så nirre og her og da går ikke snåtjen og høggarmen. Hvis du kan gå nirre og en sånn armor, så jeg sa, nå var nirre, sykla jeg, så ikke en armor, og nok større var han. Jeg sa ikke om det var snåker eller noe der. Han var mysker så aller helst. Og du skulle se hva kjøtta for. Ta for, tjokk til græset. Du armeren reis menneske. Han var ondt. Men nu sendte God armar. Det vil si, nu venter armen natur og får etterfalst. Makkeren, armen. Nu Jesus avmynda som armen. Hvor var han som er syndene? Ja, det stendur, Peter skriver, han var gjort til synd for oss. Han tok synd på henne, armeren. Og hva han har gjort til armeren? God sier Moses, gjer en kopperarm, en kunstig arm, og henger han opp av kross. Jesus var ikke en armor. Han var god. Men i hans verste Golgata, armeren tok syndene. Og det var ikke at han armor som biter deg, det var en armor, men det var en annen armor som bjerget dem. Og til det som David nå tusen fra unta ser for seg. Han ser armen vannvirdan. Han ser han vil trakke han i. Han ser, og da vi så kommer, hvis vi leser resten av den salmen som han brukar, bokstavelig forteller og i smalloten om David her, om det som hendte av Golgata. Vi leser nok verset 3. Han sier her i vers 16, «Til hundar standa rundan om meg, hinner ønda og i hopatallet slår ring om meg, tar heva stundje meg i jøkton, henter og føtt.» Det er helt fantastisk også om det. 1000 år fra undan ser han at det er med i stundje i henter og føtt. Jeg tror David har ikke anet seg hva det var for noe. Men God åpner det for henne. Så sier han, «Jeg får i talt alt bøgnmåne, tar ikke et mer og halta frakt et.» Han var nætjen av krossen. Klæge måne bøyda tar i midtlesøyen om kyrstelen kastet av låt. Det hendte bokstavlig. Det var så nett profetier som gikk opp da Jesus ble krossfester. At han måtte gi øynene og kvarjon rett hoksa han til Guds nok der nok at finne noe der eller anvekker av. Så vel det skriva, og så godt det skriva, og så det vent atter og fram. Og så kan vi slå opp i en sånn sett, sånn nødvendig trus. Og her har vi atter en metallige mynte av Jesus i Gamla testamentet. Ja, jeg vet ikke, vi skulle ikke takke hva nek for. Og i vers 8 bare først. Salm 93. Frels meg god, til vattnene kommet mer lykke av svalen. Jeg satt nere i bottlest uike, som ikke fødafest i roi. Jeg kommet og inn i jubelvatt,
og bildjene leggjast iver med. Jeg har røpt med måa, ta brenner og kvarskomøynen, ei møyne tart opp. Og så sier han, i vers 16, sværa mar Herre, tog nøye tøyne gav, vent her til møyen etter større og miskuntøyne, og fjell ikke asjon tøyne av 4 tjenere tøyne, tog nei, skundet der, kom svalmøyne nær, løs henne ut, frels med, for fortsatt av mine skuld. Hatt hendt av krossen. Jesus, det var nei og nei, det var så elendigt at han var offre. Han ble vanvird og drypen, det var så rævligt. Men han rett til god bok kvirt og framar. Og så tenkte jeg til enda han at han gav andan opp. Herre, takk med andan min. Og jeg skal takk også trært. Ja, og jeg skal takk trært av en motsetning. Og til i Salme 118. Men nå kommer det inn noe annet om mynd av eller suttja Jesus i Gamla testamentet. Salm 118. Jeg nevnte Johanne at han hin hotna støynere. Han hin utvalgte dyrabære støynere. Men han øysne hin vrekaie støynere. Og her leser vi i Salme 118 og vers 22. Støyneren som tar bygd og vreka av våren hodstøyner. Jødene hava, som heter Salmaner, jødene hava en søv om dette. Da tempelet ble bygd, og alle støynene Salmans tempelet, og alle støynene var høgter til ut i grødbrott. Så man hørte ikke bulter og brek inn i tempelen. Støynene kom og litt ned. Men så kommer støyner, og han passer angresten inn, heter han jødisk søv. Så tar han til støynen, og tar takk på rottalommen av fjallet, tempelfjallet. Han passer angresten. Tar reka av denne støynen. Så tenkte jeg, støynere som tar bygd og reka av våren hotstøyner. Og onkel ønsker stendet toppstøyner, det er mye. Men her er støynene som ble reka av. Kristus ble reka av. Han er mynd av en vrekanstøyne, han vil hava. Likker han her, nere i dalen, måsavaksen, og han kjernstøyne, kanskje ligger under. Men nu tar det bygningsverskere liot, og tar skulle hava den sørste beste støynen. Nu er det til! Så sender det på ut til grøvbrottet, vi mangler støyner, kom nu. Men tida finner atler. Og tar tjekker jeg, tjekklista, her er alle støyner han faren. Tida finner jeg støynen. Og ikke finner det. Han er glamtur, han er vrekav. Utroligt bintat her. Og dette har vi brukt atter i nødvendig om Jesus som støyner. Jesus da han stender her i Caesarea Philippi, tås av lærersvåner, i Matteus 16, og hva det har vi etter? Jeg har ikke noe etter da. 20 minutter? Ja. Og så slå opp der Matteus 16, det kommer til å nødvendig men til at det ikke har steget nå, men bare for at nevne det her. Og i Caesarea Philippi, her stender Jesus og taler av lærersvånen sinne, og spyr tar hva folk sier han er. Og vi sier at folk sier at Jesus er profeter, og det sier imist. Men ingen sier at han er Messias. Han er hin dyrabære utvalgte støyner. Det er han ikke. Han sier det. Så sier Jesus, men jeg sier vi tar vers 15, Matteus 16, 15. Men tid, kvann sier tid med vera. Og så er Petrus vera, du er Kristus. Du er til salvaie. Du er Messias. Vi skiljer at året Kristus. Det er så viktig for akkurat det, at vi skiljer tro i år i Bibelen. Og det er det som vi ikke skilt ut det. Det er som det leter, som leser Bibelen, leser det, kanskje flere fra deg nå. Jesus, Kristus og Herre. Vi høyre året i øyne Jesus, hva betyr det? Kristus, hva betyr det? Herre, hva betyr det? For akkurat tryggvandet øya vita månen og historien. Det er samme personer. Men det er ikke evne som. Men nå sier Peter, du er Kristus, sånn er livende gods. Og hva bøyner vi?
Ta sværa Jesus honom, själur efter Simonsson och Jonas. Du halt och blåver inte uppbära detta. Men färgemoen som i himlen. Här så vräka i steineren som ligger här nere i delen som alla har glömt. Simon Peter, du har finnit en uppfyrir här så vräka i steinen. Han är här. Han är dyrabär. Du har lagt han på plats alla steinen i hötten till här. Du varst. Här är hotna steinen. Och i löven hon hatt det så att säga toppsteinen hvis du til den brunna fyrir der, og du sarta den mittaste steinen i brunne, og inn i glivron, og nekker så brikkvar i fargen. Her du, bare da som var hittet til brikkvar som gjør der, at det bra leia så, du sarta også det gamla eikbank her, og piver vinteren her, gos er helter alt det oppe, det var leia opp så løs, og så ligger han køyla steinen her, og han helter ødlom. Han er han som ber alt oppe, vi året og måttarsvins. Han er til, så sier Jesus vi han. Så sier jeg også det her, to Peter og Jesu klette skal bygge samkommunene og porte det her utjen. Peter var kletter inn, den lille steinen, men Jesus var den ordentlig store steinen som samkommunene skal bygge. Så han er steineren som ble vrekaver, men han er også det hotna steineren som alle bygger kviler av. Han øyste, hvis jeg øyste hva steinen øyter, altså toppsteinen som ligger i brunnen her over. Han øyste han steinen som ber ødlån, og det som er øylen sant, hvis steinen, en mynten av Jesus, gamle steinen, ta i Daniel skriver, Daniel er utleggt av Babel, det er år 600 fyrir Krist. Og ta seg en mynt fyrir seg, Rujtjønnen, Babel, og han sier vi Nebuchadnezzar, to er skuttlatt, Nebuchadnezzar har en dreim, og han sa han fyrir seg, og han skulle tog en dreimen, og da hadde han kunnet dreimen. Og han sier, Nebuchadnezzar, ta så drøm det, du så står mann fyrir der, og her som er han er skuttlatt, og han er silver brink og armar, og lendan var kåpare, og bøyene var jatt, og tattnar blanda jatt og mal. Og du så står mynda fyrir der, og han øyla renkmynd, så evnesvektet at Gotland var nekt tingre, og han ble mindre langt nyer. Og bøyene var kintland, og her stod omkont, det var blanda av jatten og malme som ikke sampakka i stendet. Og med det sånne myndene, så sier Daniel vid Nebuchadnezzar, det sånne myndene er, to var skuttladet, det neste rujtje at det er med det persa rujtje, det tredje rujtje som er i Grekalands rujtje, og jattene og bøyene der er romerrujtje. Og det er alt hatt av stendet og veldig her, høytninga rujtjene, det er sarsane mannen her. Men du steller hikker etter her, så sars du en støyner over tidsen. Han kom omgast han fra. Han kom en støyner, og han rakte bøynene. Han knuste alle myndene. Hvor var det han støyner? Det var hese støyner som han vreka over som la her Kristus. For han skal komme inn det Kristus. Han skal knuse alt av menneskeslige. Det er fantastisk. Jesus var avmendt av så leivene jota. Og Arne Djevis, så skulle vi slå opp med Berensne 5. For at stedfest alt dette, at Jesus, mynden av gamle testamentet, er helt øyne standard. Det er lyvka å lese slukt. Fantastisk. Og så, nå er det Johannes, sitter ute i øyne Patmos, han er fengje, en gang går med rundt om han bor her, og han får åpenbergen fra Herren, og han åpenberer Herren Jesus, han åpenberer han. Og han skriver disse poetiske bøkene, åpenberingsene, vi tekner og alle mulige, som er givet mange høybruk. Men her ser han inn i himmelen. Og så sender det her, han ser inn i himmelen, og så ser han angstskaletten av bøkrotel opp, og så vers 4, åpenberings 5-4. Ta greit i sorgelige, til ikke var funnet vertur å lette opp bøkrotelene, eller ikke henne. En bøkrotel skal lettes opp, men hver er vertur å lette seg bøkrotelene opp? Ikke. Så sier han, men øyn er en eldste å si vi med, gråt ikke, leivan av at juda, rådskått, ur torrare gjør, Davids hever sikra og kan lete opp bøkrotelene og inn i seg inn til. Kom nu, leivan, kom inn, og hva ser han? Ta så i mitt og mitt hasete og henne 4 verner og henne eldste lampstanda. Så gjør det.
Jesus var eimukt. Han hekka krossen for mina synder. Han var spotta av vanvörd. Og en av tar tar bia her i himle, leivena kom inn, tar ikke man lampe inn. Til ånden hei kunne være verdor, at let opp aukrollene, ånden er verdor kom i himmelen, hvis ikke lampe være. Så Herren Jesus er avmyndaver, som motsetningar i gamla testament. Som er reka i støyneren, hotna støyneren, en underfull støyneren, leivan, lampe, fullt av motsetning er Herren avmyndaver i åregods. Tog det så avmetelig rukt. Ikke navnet Jesus, det er ikke nevnt i gamla testament. Men det er så at jeg sprutlar ut hver jeg regler frelseren. Og alt år Guds er en frels og atlan til menneska. Alt år Guds, alt bibelen. Tog Jesus, han kommer fram alla stedene i gamla testamentet og i imiske mynter. Nu har jeg bare nevnt noen høyt for. Vi skulle enda. Herre, vi takkar deg så inni for året. Herre, vi takkar deg for å neka og Jesu livet som er å grunntarlig her. Det er neka i sin høyme som ikke rister, som stender fast til evige tøyer her. Så er det to og året her. Og hvor underfullt har funnet til her. Og funnet henne en underfull av fri som er grunnet av en underfull av frelsere, Jesus Kristus, som skulle komme og er kommet og kommer atter. Vi takkar deg så inni av fred, Herre. Be at jeg signe året og gjør det livende for ønstøkken, Herre, av mennesker som suttjer til, som er veldig store, Herre, men øyne som offerlamp i en eimeuke, Herre, som tog mine sinter, som er i samtjenslo, vi vøyklog om mine, Herre, som er min høvesprester, som stender for gode for meg, Herre. Det takker deg inn i fire. Vi tog inn dyra navn. Amen.